Hei, mitt navn Rune Fardal. Jeg studerer psykologi, og i dag skal jeg snakke litt om begrepet halvsannheter, som en manipulasjonsteknikk vi ofte finner i forbindelse med narsissistisk problematikk. En halvsannhet som ordet sier, bare en del av sannheten. Det ikke som domstolene pålegger et vitne den fulle og hele sannhet, men deler av en slik sannhet. Vi kan se på det som en virkelighetsbeskrivelse der man utelater vesentlige aspekter i et forsøk på å manipulere omgivelsene. Bruk av halvsannheter skjer i settinger der man søker manipulere omgivelsene på et eller annet vis. Ingen bruker halvsannheter om den objektive virkelighet. Halvsannheter er altså deler av den fulle og hele sannhet. De skiller seg altså fra rene løgner og fantasi ved at det faktisk et snev av sannhet i dem. Det gjør dem også vanskeligere å avsløre, jf. for eksempel begrepet «ingen røyk uten ild». Om litt av et bilde bekreftes, ledes man inn på antagelser om resten. Halvsannheter et typisk trekk ved narsissistisk dynamikk, men brukes også av andre, men dog ikke i så stort omfang. Det egentlig en avansert måte å manipulere omgivelsene på. I mange tilfeller så stiller omgivelsene i form av tilhørere med en viss kunnskap om det man søker beskrive. Dette utnytter narsissister i sin manipulasjon og bidrar til at halvsannheter ofte vanskeligere å avsløre enn rene løgner eller fantasihistorier. Man sier ofte at det en viss sannhet i det som beskrives. Forventninger hos tilhørere fører således til at manipulatoren klarer å få den enkelte til å sette i gang en hukommelsesfunksjon som henter opp en virkelighetsforståelse som ikke nødvendigvis korrekt, men som passer med det bildet manipulatoren søker skape i den konkrete saken. Ofte fremsettes flere halvsannheter for at de skal bygge opp under hverandre uten at det fører beskrivelsen nærmere sannheten. Det som skjer at manipulatoren setter i gang hukommelsesprosesser som tilsynelatende synes gå i en bestemt retning, og så fører det til at tilhørerne fyller ut resten i en forventning om at det var sånn eller slik det var ment. Halvsannheter utnytter egentlig forventninger hos tilhørere ved å henspeile på en situasjon slik den normalt pleier å være eller oppfattes som, men ikke nødvendigvis makter manipulatoren å få tilhørere til en forståelse som passer deres egne motiv. På mange måter handler halvsannheter om å legge en del premisser til rette for tilhørere, og så overlate til tilhørere å tolke hva som blir sagt. Men tolkningen ikke fri. Den styrt inn på et bestemt spor gjennom de halvsannheter som fremført. I så måte så ligner halvsannheter på insinuasjoner. Man villeder i realiteten omgivelsene til bevisste feiltolkninger nettopp gjennom å skjule hele sannheten. På en måte så leder man tilhørere inn i en spesiell retning, men lar dem selv gjøre slutningene som dessverre ofte blir gale. I narsissistisk dynamikk kan man si deres utstrakte bruk av projeksjoner en form for halvsannheter. De tillegger ofte adferd til en annen person som de selv har. Oftest en negativ adferd. En adferd kan således være til stede i en konflikt, men ikke nødvendigvis hos den en narsissist tillegger den. La oss se på noen eksempler. I en barnefordelingssak for eksempel påstår den foreldre barnet bor med at den andre har ringt til barnet en rekke ganger for å påvirke dette rett før en sakkyndig skal komme og spørre barnet hvor det vil bo. Slik søkes den andre foreldre tillegges et negativt trekk. Når dette avsløres som en halvsannhet, så var det fordi samværsforeldren korrekt hadde prøvd å ringe barnet, så det var sant. Men det var for å vite når det kom på samvær,
og ikke for å påvirke barnet. Den samarbeidsforelderen visste heller ikke at den sakkyndige skulle snakke med barnet på det tidspunktet. Den forelderen som barnet bodde med, hadde imidlertid tatt fra barnet dets mobiltelefon og tatt ut kontakten på hustelefonen, slik at den andre foreldre aldri var i reell kontakt med barnet. Dermed var det sant at den andre foreldre hadde ringt flere ganger, noe man gjerne gjør når ingen tar telefonen, men usant at denne hadde snakket med barnet. Her ser vi det typiske ved at først når man får opp alle premissene, kan man avsløre slike halvsannheter. La oss se på et annet eksempel. En psykolog kan i en rapport vektlegge visse premisser uten å foreta noen tolkning av disse. Den sakkyndige søker antyde visse sammenhenger, men kan bevisst utelate den hele og fulle sannhet. Psykologen utelater i realiteten visse premisser som kunne gitt en annen tolkning. Men de premisser psykologen legger fram, går i en viss retning. På den måten presenteres i realiteten halvsannheter. Leseren får da vanskeligheter med å se alternative tolkninger. Jeg tar et annet eksempel. Tidligere visepresident Al Gores klimafilm, som presenterte 2 grafer som går 650 000 år tilbake og viser henholdsvis CO2-innhold i atmosfæren og temperaturen. Han mener at CO2 bidrar til økt temperatur. Det han ikke nevner, er at temperaturen også økte flere hundre eller tusen år før CO2-konsentrasjonen økte. Han skjuler premisser som ikke stemmer med hans budskap om at CO2-økning fører til temperaturøkning. For eksempel nevner han ikke at høyere temperatur fører til at havet frigjør mer CO2, noe som stemmer dårlig med at CO2-økning er årsak til temperaturøkning. Her ser man hvordan halvsannheter, at man tar halvparten av et bilde og presenterer det som det fulle og hele sannhet. Og når man får opp alle de andre premissene, så rakner hele konstruksjonen. Halvsannheter er altså et typisk trekk ved bl.a. narsissistisk dynamikk, fordi de der forekommer i så stor utstrekning. Det kan også brukes av andre som av ulike årsaker søker befeste et bestemt syn i en sak. Årsaken til at narsissister i så stor grad bruker halvsannheter er antagelig at de i så stor grad bygger sin virkelighetsforståelse på en ofte fantasipreget, grandios fremstilling. Virkeligheten er sjelden så grandios. Poenget for slike narsissister er ikke å beskrive virkeligheten slik den faktisk er, men å inngi et bilde av seg selv som ekstremt fordelaktig. Dermed må virkeligheten vike til fordel for gjengivelse av den eller de deler av virkeligheten som passer deres motivasjon, og ikke som en objektiv virkelighetsforståelse. Ofte er det vanskelig å avsløre halvsannheter fordi man må ha kunnskap om premisser som ikke nødvendigvis er fremlagt. Og det gjør det litt komplisert.